Egentlig vi har hatt litt ekstra tid, så vi har tenkt hva hvis dampen ikke fungerer slik ordentlig, så vi har samlet opp regnvannet som også går inn i turbinen, og solcellepanelet går oppover. Hvordan kommer matbussen til det der? Matbussen? Der er en sånn her, så når de da har vært og hentet det, så bare fyller det der. Der vi ble liksom, så det der skal egentlig være sånn, som tegner, sånn at det er litt mye flere. Vi tenkte ikke på det. Nei, vi tenkte ikke på det. Hvertfall ikke på tegner. Vi har bare liten tid. Og så må den der, den får liksom være litt sånn tett, sånn at den liksom samler opp dampen og ikke går, sånn at ikke dampen går utover. Men det var bare masker. Vi var bare gutter, så det var stikket. Nei.